see you there. This is Lynn recording for Edge Circle Productions in beautiful Bergen, Norway. And today we're going to do an interview with Inculter. And they are in studio right now recording their long-awaited second album. And from what I understand, they are a little bit modest. So we're going to take it a little bit easy this time. All right? Enjoy. Jeg sitter her I studio med Inculter, som I ferd med å spille inn sitt andre album. Hvordan går det så langt? Nei, det går dritt bra da. Vi vel ferdig med alt utenom vokal. Ja, til nå. Ja. Hvor mange låter blir det? Åtte. Navn på albumet, det klart? Det hemmelig. Det fortsatt hemmelig. Og så har dere fått inn et nytt bandmedlem. Velkommen til... Det stemmer, takk. Så, hva var grunnen til at du begynte I Inculter? Er det fordi du ikke fikk pult I det bandet som du har? Det var nok hovedsakelig det som var grunnen, ja. Ja, hvordan går det nå da? Får du pult nå? Dere har jo valgt å spille inn selv. Hva som grunnen til det? Det har vel egentlig litt med at vi veldig nøye på hva type lyd vi vil ha, og føler at det blir litt sånn skummelt å gi det over til andre. Og I tillegg så har vi masse utstyr og har lyst å gjøre det selv, fordi at vi synes det gøy å spille inn. Da kan vi forme ting akkurat sånn som vi vil. Egentlig. Så det betyr at dere produserer alt selv også? Ja, egentlig. Alt gjort innen de bandene. Er det noen band dere inspirert av som gjør det samme? De fleste undergrunnsbander som har på en måte fet lyd virker som har liksom en... de er veldig involvert I alt sammen produksjonen gjør for å få sin, den lyden de vil ha fram. Så jeg tror liksom, det mye mer sjel hvis du faktisk driver og produserer det selv I forhold til å gå til store studioer. I tillegg så det mye billigere å gjøre det selv. Det en veldig vesentlig ting. Ja. Det spørs hva grad du skal ta det til da. Vi stopper jo aldri på investeringer, men du kan jo kjøpe bare et enkelt lydkort som gjør alt selv og spare mye penger på det. Men plateselskapet betaler ikke for studio, eller? Vi håper da. Ja, dere jo et fusaband, unntatt deg. Ja, men alle jo stasjonert I Bergen nå. Vil dere da definere dere som et Bergensband? Vi fortsatt et fusaband. Hva vil jeg si? Ja. Men vi ikke hvorfor. Vi bare et fusaband. Det mye kulere. Ja. Det jo ingen I bandet som fra Bergen. Lasse jo fra Haugesund, og vi fra Fusa. Vi kan ikke kalle oss et Bergensband, da. Det blir for dumt. Yes, Fusa kan vel mildt sagt beskrives som distrikt-Norge. Og så det jo sånn at historien har vist at det ofte distriktene som produserer de eller avle frem de, noen av de beste metalbandene. Hvordan forklarer dere det? Jeg har ikke peiling, sikkert fordi at det ikke noe struktur på det I distriktene. Liksom det å være sånn, det så går det naturlig, så gjør det liksom. Ikke det som blir pushet inn I det, av ting rundt det. Det jævlig mye å finne på Fusa I det hele tatt, eller? Ja, du kan jo sykle og drit masse gjøre, for det jo... Skau rundt deg liksom, og strand og sånn. Ja, så det ikke sånn at folk blir jævlig gode til å spille metal, for det ikke så jævlig mye annet å gjøre på? Altså det masse å gjøre på I Fusa. Det bare at vi ikke likte kanskje å gjøre disse andre tingene, til den grad som de andre gjør. Altså, si om vi har liksom en naturlig inklinasjon til musikk liksom, og metal, så det liksom, det da vi vil gjøre liksom. Så dette her blir liksom den, hva det heter, det
difficult second eller et eller annet sånt, så merker dere noen form for forventningspress fra publikum, eller? Nei, ikke forventningspress på en måte, for det vil på en måte ødelegge det med gjør det på en måte. Det må være mer at du må bare prøve å gjøre deg selv mer fornøyd til hver album på en måte. Jeg tror egentlig det mer viktig enn at du driver og tenker ved presset på en måte. Siden det har gått så lang tid, og vi har egentlig ikke gjort en dritt annen enn å spille konsert og sånn, så blir det jo automatisk litt sånn at det idiotisk for oss å gi ut et album som vi bare ikke har jobbet masse på, for å si det sånn. Så når vi først skal gi ut et album, så er det veldig viktig at det er bra, altså. At vi er fornøyd. Så det er faktisk en av grunnen til at det har tatt så lang tid mellom disse to albumene, at dere har jobbet såpass mye med det? Ja, nei. Både og. Det er jo litt sånn, det har tatt lang tid, og derfor så har vi på en måte, i hvert fall jeg følt at det liksom sånn, nå må vi jo gjøre noe skikkelig, ikke bare sånn, altså, jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det. Men det tar jo ekstra lang tid på grunn av det, fordi jeg begynner liksom tvile på mange av tingene som blir laget, og så lager ting på nytt, og har jo laget seg et halvt album som ikke med på albumet, og masse så, ja. Då tar det lite extra lång tid. Yes, och så är det ju som sagt, var det 3 år sedan den första plade kom ut. Har stilen förändrat sig? Det är en del forskjell, men vi håller ju på mode på det samma, alltså att det ska vara trash av den mörka sorten. Men det är lite kanske lite mer variation med tregg parti och lite jag vet inte, heavy metal-ish parti och lite mer forskjell egentligen. Men samtidigt ändå mer brutalt väldigt fort. Det gör det på planlagt polis. Ja, april er planen. Planen er å få den ut til Inferno. Ja, for dere spiller på Inferno i år. Eller neste år. Ja. Tusen takk og lykke til videre med innspillingen.